Takk for det, Åge. Og det sto jo landskamp er jo der, men det blir jo feil, for det blir jo landskamp. Nemlig den første og den siste. Med Nils Arne Eggen som trener i så måte. Hyggelig å være her. Det er inspirerende, og når jeg ser de ulike aktørene som har mottatt Mjøsprisen her blir listet opp, så må dere jo virkelig kjenne en stolthet overfor den spennvidden som denne regionen har. Og så møtte jeg Odd Gulbrandsen her fra NTNU i Trondheim, og som sier måten Gjøvik-miljøet tok imot NTNU på, var hvilke muligheter gir det her. Og det synes jeg også speiler litt av den fremoverlentheten som er i denne regionen. Jeg holdt jo for øvrig på å havne her tidlig på 80-tallet. Da var jeg innom Hamkam. Det var den tiden Terje Kordal leverte på sitt beste, og Vegard Skogheim var på tur inn og slå igjennom. Sånn ble det ikke. Jeg var glad i den nordnorske naturen og dro nordover. Hvis vi tenker på oss som et lag her, så tenker jeg, hva er det som skaper den kulturen som vi har i det her rommet? Jo, det er jo tankene våre. Tankene våre, de skaper holdningene. Så når vi kommer inn her i dag og gleder oss til en konferanse og har store forventninger og tenker at dette blir bra, så blir det ofte sånn. Motsatt, så at vi kommer inn her og tenker, dette har vi hørt før, teknologi, ja, det vet vi, men hva med mennesker, og så videre, og så videre. Og så blir det litt sånn. Så i litt sånn store trekk, så skaper tankene våre holdninger, og de holdningene blir i en organisasjon, i en familie, eller etter hvert, de blir kulturdannende. Vi kan ikke vedta oss bort fra en kultur, det handler om hvordan vi tenker og handler. Jeg har jo et sånn mer eller mindre frivillig, ufrivillig studieår, og det har jeg brukt blant annet nå til å ha vært bort i Silicon Valley, besøkt Nordic Hose og Berkeley Stanford for å hente litt impulser. Og interessant å se, hva er det med det miljøet som gjør at de er verdensledende innenfor blant annet teknologi, med at Apple og Google og alle disse aktørene ligger der? Jo, når man spør ulike aktører, så er det samspillet mellom akademia, teori og business. De jobber veldig integrert, på samme måte som man gjør her, lokalt, hvor man har tunge forskere inne i businessen. Og her tenker jeg ofte at det er et uutnyttet potensiale at det private drar nytte av de enorme ressursene som vi putter inn i forskning og utdanning. Så det samspillet. Samtidig ser vi at det er mye av de samme utfordringene som vi står overfor her hjemme. I Palo Alto så må lokalbefolkningen flytte ut. Prisene blir så stor, de har ikke råd til å bo der lenger. Kineserne kjøper opp studieplasser på Stanford, presse ut lokale, amerikanere, og så videre. Interessante aspekt. Men det skal vi ikke prate mer om nå, men det henger liksom sammen. Og i min verden så er det holistiske perspektivet alltid interessert med. Derfor har jeg brukt 10 år på akademia, og derfor har jeg 27 år i praksisfeltet som trener og sportsjef. Og synes det er spennende at disse miljøene samspiller til daglig. Det er 7 resultatdrivere i fotball. Verdensindustrien fotball, som det jo er blitt. Det ene er spillerutvikling. Hvordan tenker vi utvikling av enkeltindividet fra 5-6 år og gjennom en karriere? Det var interessant å høre fra teknologimiljøet her si at hvordan legger vi til rette for den digitale tenkingen i skolen og så videre? Hvordan gjør vi det i fotballen? Hvordan legger vi til rette for metode, pedagogikk fra 6-7 års alder og så videre? Argentina, som eksporterer noen flere spillere i verden, har profesjonelle trenere inn allerede fra 6 års alder.
du ser en kamp I Buenos Aires mellom to tiårslag, så det som et voksent fotballlag. Det bare det at de må utvikle fysikken og så videre. Men valg og så videre der. Når jeg snakker med fotballjenten som vi tok OL-guld med, så slutter mange av de fordi at de fikk ikke utfordret seg selv. De fikk ikke nok utfordring I den daglige treningen. Derfor, og hva gjør vi med det? Vi tar igjen, vi har et etterslepp, så når barna våre blir 16 år, da lesser vi på med trening, I en alder hvor man sårbar, og så blir det utbrenthet, skader, og så videre. Det betyr at vi har et fantastisk potensiale innenfor spillutvikling I Norge, og det går rett vei med en ung nasjon. Lagsutvikling. Hvordan strategi skal vi ha? Hvilken spillstrategi skal vi ha? Hvor ligger løsningen? Jo, skal vi se tilbake til 90-tallet, som jeg selv var en del av, når vi skal finne svar. Som jeg bruker å si nå, hvis det blir verdenskrig I morgen, så flyr vi neppe Spitfire, for å si det på den måten. Vi har en tradisjon I norsk idrett på å være ganske konservativ, jemfør bokløp, jemfør skøyting og så videre som dere kjenner til. Diskuterer du med Magnus Carlsen spillstrategi, så sier han at ja, du kan bli veldig god med å vente at motstander gjør feil og kontre på de, men du må ha et eget spill. Du må ha et etablert spill. Du må beherske alle spillets faser. Støtteapparat. Det ulike fagområdene de slår inn I fotball. Når man besøker store klubber internasjonalt, så det ikke måte på hvilke spesialister som der. Det merker sikkert dere også at det stadig flere spesialister som forfekter at deres utgangspunkt viktig for å påvirke helheten. Ergo enda viktigere at vi har ledere som I stand til å vekte de ulike innspillene, sånn at det blir en balansert I det hverdagslige. Men det forbausende å se hvor man leter etter marginer. Selv har jeg jo blant annet samarbeidet tett med teknologimiljøet I Tromsø, de som utviklet fast søkemotoren til Google og blant annet telemedisin, og utviklet nye teknologiverktøy I forhold til feedback og så videre, via iPhone og så. Se hva de tilfører inn I en gruppe, veldig bra. Besøker du Real Madrid, så ser du at hotellrommet til Ronaldo, som ligger inne på treningsfeltet, der har de hatt spesialister inne og ser på fargene på veggen og så videre. Hvorfor det? Jo, fordi at restitusjon blitt et ekstremt viktig tema. Hvordan tenker dere restitusjon I det daglige? Det fortsatt kult å bare lesse på med arbeid hele veien, eller det en balanse mellom innsats og restitusjon I det verdslaget? Så for hvor henter dere den ifra? Støtteapparat som sagt, det bare vokser og vokser profesjonaliteten rundt. På herrelandslaget så ble jeg ansatt for å øke profesjonaliteten, Og når vi vant kamper og fylte Ullevål på 2015, så var det veldig kult, og det var riktig. Vi taper kamper, så bruker vi for mye penger. Da må vi slutte med det. Litt sånn vi I fotballen. Vi blir fort veldig kortsiktige. Spillelogistikk, kjøp og salg, rekruttering. Hvordan tenker man rekruttering her I regionen innenfor de ulike sektorene? I fotball så ble det I fjor sommer omsatt for 60 milliarder på kjøp og salg av spillere. Det for øvrig en industri som Norge, bare for å sette det I en kontekst, Norge har ca. 1,4 milliarder som vi bruker på fotball. Det værer seg fotballforbundet og alle toppklubbene og alt som har med fotball å gjøre. Det like mye som Aston Villa, som nå en championship-klubb I England. Så har vi satt det I et perspektiv I forhold til konkurranse. Men det betyr altså at når Liverpool henter en ny høyrebekk, så kan det godt hende at vi har gode nok spillere I Norge. Men har vi da nettverk for de 10-12 agentene og de nettverkene som styrer mye av pengestrømmene inn og ønsker en del av den kaka,
de er tett på hele tiden. Og det gir jo også generelt, vi tett nok på den internasjonale arenan når vi ønsker gjennomslag for salg eller hva det måtte være. Vi har scouting i Norge fortsatt på et stemmordslig nivå, for å si det på den måten. Interessant der, apropos Palo Alto, på Nordic House, hvor Innovasjon Norge styrer hele Norden, alle de nordiske landene, så sier man jo at man har ca. 120 norske firmaer som kommer over hvert år for å hente impulser og teste ut, hente impulser, punkt 2, teste ut hvor de står i forhold til best i verden, og punkt 3, hvordan få i gang satt, og så videre. Så det var spillelogistikk. Så har vi forskning og utvikling, de lange tankene. Hvordan implementerer vi det inn i den daglige virke, hvor det er her og nå, og hvor vi skal levere? Besøker du verdens fremste akademi i Qatar, Aspire, så har de en kit-linje, som når du går inn i en fotballbane, når du går inn på et møterom, eller når du går inn på kontoret, for å synliggjøre at nå starter kampen, nå er vi til stede. Selv så har jeg brukt mye jobbing med mental trening. Jeg mener jo fortsatt at vi har hentet ut bare så mye av det mentale i forhold til det fokus som har vært på fysisk trening. Og mindfulness har vært et viktig og godt redskap både i Troms idrettslag og i Djurgården for å øke tilstedeværelsen her og nå, og bevisstheten. Og det kan vi jo ha vært, må man nevne det i et åndedrag, at når det blåste litt i fjor høst rundt landslaget, så er jo evnen til å styre sine egne tanker verdifull. Altså la fare. Det er jeg som bestemmer hvordan jeg skal ha det, det er ingen andre. Så der ligger det et veldig potensial i å få til å utvikle den delen. Så har vi det som går på anlegg, fasiliteter, og til slutt så har vi da konkurransestruktur. Hvem konkurrerer vi mot? Skal vi bli kretsmester, norgesmester, eller verdensmester, eller olympisk mester? Hva er målet? Og hjem for norsk fotball, blir vi gode når vi har 16 lag i tippeligaen, og mange av konkurrentene våre som Schweiz, Østerrike og Belgia presser det ned til 10 lag. Danmark har hatt 12 over en lang periode. De beste blir på færre klubber, det er tøffere konkurranseklima. Betyr det noe, eller er det greit at vi reiser Norge rundt og har det morsomt? I forhold til hva er målet vårt? Er det greit at vi bare konkurrerer i Norge i 7,5 måneder, mens konkurrentene våre konkurrerer opp i 10 måneder? Betyr det noe for hvordan vi evner å stå i et konkurranseløp over 10, mentalt sett og fysisk sett? Jeg bare spør, og så bevisstgjøring i forhold til hva som gjør at vi er der vi er til enhver tid. Tilbake til laget. OL, når vi tok OL-gull, det tok oss 4 år å bli ranket som nummer 1 i verden og vinne OL-gull i Sydney i OL der. På den reisen så tapte vi 5-0 året før for Kina i semifinalen i VM i USA. Spilte 0-0 mot Brasil i bronsjefinalen på Rose Bowl, 90.000. Det var sånn apropos VM i USA for kvinner i 99 hadde 40.000 tilskuere i snitt. Det var mer enn VM for herrer i Frankrike i 98. Vi konkurrerte mot USA. 30 millioner i omsetning. 9 millioner kvinnelige spillere. Norge, vi hadde 60.000 fotballspillere kvinnelige på den tiden, og et budsjett på 4 millioner. Da blir det vanskelig. Men det er jo da, sånn som man gjør her, lete etter konkurransefortrinn. Hvordan kan vi hente marginer på det vi kan gjøre og fokusere på det hele veien? Som Jesse Owens sa, if you think you're beaten, you are. You gotta think high to rise. You gotta be sure of yourself before you can ever win a prize. Life battles always go to the strongest or fastest man, but sooner or later the man who wins is the man who thinks he can. Det var Jesse Owens. 4 OL-gull i 36 i Berlin, når Hitler skulle markedsføre den ariske rasen som uovervinnelig. Apropos. Og hadde det vært woman også på slutten av det diktet, så hadde det vært helt perfekt.
Apropos women og menn, det jo litt interessant når jeg snakket med min mentor som professor i medisin i Tromsø, Ørjan Olsvik, og han sier, men Mathias, kanskje vi nå burde ha en 8. mars-dag for menn. Jaha, hvorfor det? Jo, for her på huset så det nå 75% av jusstudentene kvinner, 80% av medisinstudentene kvinner, og hvis de går opp i gata der i fengslet, så sitter 98% menn. Så det kan jo hende at vi bør balansere det etter hvert. Men poenget var at på vei til det OL-gullet, så var det jevne kamper. Og det jo sånn, når du kommer opp på det nivået, så kunne vi like gjerne tapt semifinalen mot Tyskland, som vi vant 1-0 på et selvmål, som vi kunne ha slått Italia 2-1 borte i stedet for å tape 1-0, og historien hadde blitt annerledes. Sånn er jo den ypperste konkurranseverden. På samme måte som med Rosenborg når vi går inn i Champions League, etter å ha slått ut Steaua Bucuresti i playoff, så skiller da det historien i forhold til en ting er de 120 millionene det bringer inn de to kampene, det andre det er prestisjen og så videre, og det å være på et høyt nivå, hva det gjør med deg som person og som organisasjon og konkurrere den kompetitivheten. Samme i Tromsø, 4 år, var Norges nest beste klubb, og igjen så muligheter. Liten klubb, men hvor kan vi hente marginer? Spilte 16 internasjonale kamper, vant 8, 5 uavgjort og 3 tap. Klart å skape en kultur basert på 3 I-er. 1. Innovasjon. John Stuart Mill skrev i 1859 boka om frihet. Vi lever alle de samme steder, vi ser og hører de samme ting. Det stadig stor forskjell på folk at regne, men ingenting mot tidligere. Og så i 1850 mente Mill at vi hadde tilgang på den samme informasjonen. Hva da i 2017, hvor vi så til de grader har tilgang på all informasjon. Hvordan benytter vi det best i vår organisasjon? Hvordan henter vi marginene der? Det å lete etter et konkurransefortrinn. Så alle i min organisasjon, om det høyrebekken, har å levere hvordan ser din rolle ut om 3 til 5 år. Fysioterapeuten, hvordan ser din rolle ut om 3 til 5 år? Legen, hvordan ser din rolle ut? De må være fremoverrettet og hele tiden lete etter hvordan utvikler den rollen seg. Det ikke en toppleder sitt ansvar å skape endring. Det hele organisasjonen. Og da må vi involvere, som den andre igjen, en stor grad av involvering, hvordan henter vi det beste ut av den enkelte? Jeg lever av å utvikle mennesker. Hvis noen blir god å spille fotball, ja, kjempebra. Men grunnen til at jeg har holdt på i 27 år, det at jeg synes det så gøy å se hvilke potensialer som ligger i den enkelte. Og for et enormt talentfull vi hele verden, hele reisen vår, og i alle aldre. Sist igjen inspirasjon. Victor, heng sammen med involvering, men Viktor Frankl, som satt i fangenskapet under krigen og skrev boka «Kjempende livstro», han sier at du skal føle kjærlighet til de du skal lede. Og det ganske ok. Hvis du vet at sjefen din vil hverandre godt, så ligger der en mulighet. Og jeg har av og til fått litt peppe for at jeg for positiv, men det meg. Jeg leter etter det, og når jeg snakker til media, så snakker jeg til mine ansatte. Og da har jeg den dypeste respekt for hvordan jeg ønsker å snakke til mine ansatte i det offentlige rom. Så får folk like det eller mislike det, men sånn jeg. Da var vi på kornet.